Denne filmen skal handle om hørselssansen. Hørsel veldig viktig når det gjelder utviklingen av språk, og den sansen som har betydd veldig mye for menneskets kulturelle og sosiale utvikling. Det indre øret består av ulike strukturer. Det sneglehuset, dette her, som selve hørselsorganet. Det vestibulum her, og buegangene, som likevektsorganet. Det sånn at det sansecellene som stimuleres av lyd, som sitter i sneglehuset, og resten av det indre øret ansvarlig for likevektssansen. Så det en nerve som utgår fra disse to strukturene. Det nervus vestibulo cochlearis, eller likevekts- og hørselsnerven. Hvordan oppstår egentlig lyd, og hvordan vi tolker lyd? For det første så kommer lyd i form av bølger, fysiske bølger, som treffer trommehinnen her og skaper vibrasjoner. Via mellomøreknoklene, disse tre her, så overføres vibrasjonene til fotplaten i stigbøylen. Så skapes det bølger i væsken her i cochlea, og det blir svingninger i cochleas basilarmembran. Inne i cochlea så har vi disse sansecellene her, og det svingninger i basilarmembranen som fører til at hårene på sansecellene bøyer seg. Vi har ca. 15 000 sanseceller i hvert sneglehus. Og sansecellen kalles hårceller fordi de rett og slett har en bunt med tynne sansehår som da vender ut mot væsken. Hvis disse hårcellene utsettes for høy lyd over lang tid, så kan de skades permanent, eller man kan oppleve en midlertidig hørselstap etter konserter med for eksempel veldig veldig høy lyd, så kan man få en sånn følelse av dottfornemmelse fordi disse hårcellene de rett og slett litt skadet, men heldigvis så har de evnen til å reparere seg selv. Men det klart at hvis man utsetter hårcellene for høy lyd over lang tid, så kan det bli permanente skader. Så det veldig lurt å bruke ørepropper når man utsetter seg for høy lyd. Lyden kommer altså gjennom trommehinnen mellom øreknoklene. Det blir bevegelse i sneglehuset, og da omdannes disse svingningene til elektriske impulser som ledes via nervus vestibulo cochlearis opp til hørselshjernebarken. Det som gjør at vi hører da et lydbilde, det at denne sanseinformasjonen ledes i nervus vestibulo cochlearis. Den går gjennom hjernestammen, opp gjennom thalamus og til hørselssenteret i temporallappen. Først da har vi fått en bevisst hørselsopplevelse. Og hørselsbarken vil da tolke lyd som for eksempel musikk, støy, tale og så videre. Språkforståelsessenteret, det som rødt her, Wernickes område i hjernebarken, den ligger rett ved hørselsbarken i temporallappen, dette grønne området. Og når vi leser, lytter til tale, så går informasjonen via dette språksenteret, via syns- eller hørselsbarken, og så blir informasjonen tolket. Hvorfor det sånn at særlig musikk kan gi oss veldig rike lydopplevelser? Det fordi at vi kan skjelne mellom ulike tonehøyder, fordi lydbølger med ulik frekvens skaper svingninger i ulike deler av basalmembranen. Så korte lydbølger, altså lyse lyder, de registreres langt ute i sneglehuset, mens lange lydbølger, eller basslyder, de registreres lengre inn her i sneglehuset.
Lyd, det forekommer jo i ulik styrke, og den lydstyrken den måles i decibel. Da det sånn at 0 decibel, det grensen for hva et friskt øre kan høre. 20 decibel, det sus fra trærne. 60 decibel, det normale samtaler. 70, vaskemaskin. 80, det støvsugelyd. Og 90 trafikert gate. Og da det vel verdt å merke seg at ifølge arbeidsmiljøloven så det sånn at arbeidsgiver må tilby arbeidstaker hørselsvern hvis man utsettes for en gjennomsnittslydstyrke på over 85 decibel. 120, det jagerfly som starter på ca. 100 meters avstand. 125, det ørets øvre ubehagelighetsgrense. Og 150, det geværskudd. Hva mennesket opplever som støy, det veldig subjektivt. Musikk som noen mennesker elsker, kan oppleves som støy av andre. Man opplever lyden av et barn som gråter veldig forskjellig, avhengig av om det eget barn som gråter, eller andres barn som gråter. Når det gjelder nedsatt hørsel, så det da mange mulige årsaker. Det kan være ørevoks, da blir det rett og slett en fysisk barriere mot lydbølgene, og det selvfølgelig veldig enkelt å gjøre noe med. Det bare å fjerne. Så kan det være skade på trommehinnen. Det kan være et barn som har hatt masse ørebetennelser med sprukne trommehinner og arrdannelser. Det kan være nedsatt bevegelighet av mellomøreknoklene. Det kan være skadesykdom på hørselsnerven, kjerner i hjernestammen eller i hørselshjernebarken. Og det kan være nedsatt hørsel for lyder med bestemte frekvenser, og det skyldes at hårceller i et bestemt område på basilarmembranen rammes. Så vær veldig glad hvis du hører gresshopper som spiller, da betyr det at du har et cochlea som friskt og sansecellene tipptopp. Det mange som mener at tap av hørselssans det gir som regel sterkere følelse av isolasjon enn tap av andre sanser, så det derfor veldig smart å ta vare på hørselen.